Hallo YouTube, da er vi tilbake med en ny episode av norsk Minecraft på norsk. Hambe Halbot er med i dag også. Jeg vet ikke hvem episode dette er. Hvem episode, hva faen? Hvordan episode? Hva slags episode heter det? Hvem episode? Hvilken episode? Hvilken episode heter det? Ikke hvem episode. Hvem episode dette er? Jeg aner ikke. Hvem episode? Så nå bare stå rolig, skal se hvor langt en knockbacket funker på deg. Ja, men ikke drap meg da. Et slag. Ja, hvor dårlig knockback. Knockback suger noe sånt, men ja, jeg får... Vi kan gå på monster hunt. Nei, jeg skal... ja. Skal jeg pynte litt huset ditt? Jeg skal ned og grave. Ja, men jeg pynte litt på huset ditt. Det er 6... 4, 10. Jeg gjør huset ditt litt penere. Nei. Jo. Nei, ja. Jo. Hvorfor det? Det er du, ikke da. 6, 8, tar vi den til 8 vi da. Power 1 bare, ja. Ja, så ikke jeg blir med meg ned. Fakt du, power 1? Ja. Hvorfor hørte du ikke på tipset mitt? Åh, ok. Da der du har fast her. Knockbacken trykker ganske bra på quickie, så det er bra. Men du, ikke grå meg ned da. Ja, jeg skal bare døde først. Bare for å være dum. Du. Du trenger ikke å dø for å være dum. Hva sa du? Jeg sa ikke du at det, jeg sa du at skelten. Hvorfor skulle jeg snakke at det? Skal jeg home. Der, og så putter vi den der. Oppe nedover. Fortuna er så digg. På pickaxen. Da er det ikke sånn at du har bedre pickaxe enn meg? Jeg får, jo, egentlig. Jeg har bare Fortune 3 og effektivitet i det, altså. Men jeg har raskere meg sånn. Du har Unbreaking, jeg skal gjerne ha til Unbreaking. Hadde jeg vært Unbreaking på den her også, så hadde det vært perfekt. Skal vi se her. Da kommer jeg øyeblikkelig. Hva skal du? Skal ikke vi miner da? Var det ikke det? Åja, jeg tror du... Hvorfor sa du? Da kommer jeg snart til å bli med miner, sa jeg. Åja, da tror jeg du snakker om alt her. Snakke om puberteten. Jeg tror det stikker. Det går sint i hvor taket kul, hadde jeg spurt. Kul. Skal vi se, jeg har en sånn vanlig cold spawn. Skal vi se, jeg må ha kalt først. Av en vanlig cold spawn fikk vi... En stack pluss 18. Det er jo ganske bra. Sånn. Jeg gir ikke på oppover, det greier ikke. Så tar vi med oss ut der. Der, TP, Habbot. Nei, TP Håkon var det. Håkon, 1, 2, 3, 3, 2, 1. Habbot. Nei, det ble feil. Skal du ta TP, Habbot, Håkon? Ja, jeg vet det, men jeg skriver feil. Håkon er nedover her, ja. Skulle gjerne hatt Silk Touch på den her, med Fortune. Nei, det går sikkert ikke, men det hadde vært perfekt. Nå har vi samme høl. Flott da, gitt. Si fra der, da. Sånn. Hva er det du driver med? Ikke grav under mer, da. Du gjør meg nervøs. Ok, her er det. Oi. Ja, jeg så at det var noe der. Den her har jeg vært. Ja, jeg også. Jeg tror vi skal grave dem under her. Høyde er vi på nå, vi er på 13. Det er vitt. Lag. Skal vi se. Ser du koser deg med pickaxen din? Jeg har jo ikke noe unbreaking, så den kommer til å gå fort om. Vil du ha bedre armor? Hva er det for noe? Det er deg. Jeg gjorde det. Her. Jeg trenger ikke armor, altså. Men jeg vil ikke at du skal døde med en greie der. Jeg døver ikke. Kom nå. Jeg skal se om jeg finner noen andre veier her. Ta med meg en iron door, ass. Nei, det har jeg akkurat tenkt å gjøre nå. Ta med meg alle iron doors som er. Au. Hva var det? Pickaxen? Jep. Den tok ett liv. Ja, jeg ser det. Den her, ja. Nei, ja. Prøv. To.
2 fra, ja. Fra 99 til 77. Så, jeg mistet da 2 av halve hjertet. Ja, ja. Ikke 2 halve. Det var litt dritlite, egentlig. Trenger du noen avgjønner, eller? Ja. Er det noe pent, er det noe pent i huset ditt, da? Har de fjernet, sånn at at det ikke er at som han ikke kan ødelegge dører. Har de fjernet det? Nei. Men du tar med deg de hvis du finner noen sånne fancy greier. Så de kan ødelegge dører? Ja. Men jeg tror det bare er på hard. Jeg vet ikke. Men hvis du finner sånne gjerder, så bare ta med det. Iron bars? Ja, så kan vi bruke det til farms. Mhm. Magde! Magde! Oh, jeg skvatt. Så du creeperen? Ja. Vanskelig min. Er det skelten der også? Nei. Her går det videre. Oi! Jeg takker meg med de her. Her har vi ikke vært. Her har vi ikke vært. Eller jo, det har vi kanskje. Det var tomt. Har vi vært her? Jeg kan ikke huske at vi har vært her. Jeg har vært her. Ja, vi er her, ja. Ja. Har vi vært opp her da, ja. Har vi vært forbi her? Vi har ikke vært overalt og rener. Ja, vi kan ikke ha vært overalt, for vi har ikke finnet i den der kraja nå. Du mener, er det sånn iron bars, eller tenkte du med fence? Iron bars? Jeg mener iron bars. Ok. Hva er det med som har vi utstått? Ja, det er sånne grå greier. Den der grå råttene, hva det er for noe? Og hva stillfish? Sir, vi shot deg noen 10 minutes. Fuck the hell that. Ja, da er det sånn at den restartes. Da får vi bare spille til det har gått til den restartes, ja. Da. Så stopper jeg videoen og bare fortsetter litt så. Mhm. Find some gold. Coal. Jeg finner en ny cave. Sånn vi var i? Nei, vanlig cave. Jeg har jævlig mye iron bars, nei. Ja, vi trenger iron nå, vi. Det er den jeg må ta med det også. Men går, det er dumt at du gjør en smelte sånn iron bars. Det er egentlig dumt at Minecraft ikke har sånn at det går noen smelte ting. Sånn av iron. Ja. Eller diamonds, eller gold. Oi, jeg fant ny! Jeg fant nytt celle! Gjorde du? Ja. Ser? Ser, ja. Men jeg vet ikke hvor langt den går. Går den langt? Jep. Emerald. Oi, jeg fikk 3 emeralds av en blokk. Fortune. Eller var det sånn at den er den koblet her? Nei, det er et nytt sted. Heid. Smooth. Jeg sjekker ut denne. Jeg gjør det, så jeg finner ikke... Nei, det var ikke... Oi, jeg har funnet! Ja, faen, kom hit! Jeg har funnet 7 fish på den, og så til land. Hæ? Åh! TP... Hakon... Jeg tror det er ikke det. Abort. Jeg fant den her. Hvor er det? Der er, åh, smooth. Og vi kan ta den steelfishbånden her nå. Jeg tar den, jeg. Svarte, ah, Giro, hjelp meg. Dekk meg, jeg dør. Ta ødeleggsbånden her, du. Jeg gjør det. Dekk meg mens. Ok. Jep, da har jeg spånderen. Åh, her er det staven. Ja, vi må nesten komme oss til Nether snart. Vi har ikke vært der engang. Ja, men vi må sette portal der. Ja, skal jeg se, vi kan jo sette spånere nå, da. Ok, da. Vi setter ikke spawn her, for da kan de folkene som joiner ødelegge her. Ja, sant. Ok. Hva gjør vi? Sa ikke du at de ikke kan sette portal da? Jo, vi må gjøre det. Men da må du dra hjem. Mhm. Dra hjem. Ja, si hva jeg skal gjøre da. Ok, er du hjemme? Mhm. Så skriver jeg, skal vi se, jeg må finne blokken jeg skal gjøre det på. Bare sette opp noen greier her. Der. Så skriver jeg...
fsender1. Så skriver du det her. Finn en blokk. Nei, finn en blokk du skal gjøre det på. Mm. Skriver slash... Vent da. Det er å finne... Skriv det på Skype nå. Ja, sånn. Så ta den. På en annen okay. blokk, altså. Da lar vi på gang her. Ikke. Jo, jeg tenker meg. Har du skrivet det? Nei. En. Ja. Sånn. Så trykker jeg på den. Hva sto det? Resave. Ja, ja, det funket. Ok. Nei, vent da, vi skrev feil. Skal jeg skrive to? Nei, vent da. Vi brukte feil spawn og greier, så... Åh... Da kommer du i huset. Ja, nå må du finne tilbake. Vi skrev feil portal greier. Ja. Er du der? Jeg fant diamonds. Mm. Ja. Ja, ok. Jeg må bare finne ut hva det var for noe, da. Fordi... Jeg fant diamonds. 9 diamonds, hadde jeg. Men ok, vi må finne ut. Du! Gå på YouTube, og så søker du på den der... Søker du på gratis server plugins. Også... Nei, portals. Vent da. Faen, hva var det var for noe det ena? Nei, vi får pirre litt her, så jeg vi pirrer. Jeg har fått enda mer diamonds. Ja, men du har fortune, så ja. Yep. Ja, men vi snakkes i neste episode. Ja, skal vi stoppe filmen allerede? Mhm. Vi har filmet lenge. Filmen har vært over en halvtime. Det gjør ikke noe. Så skal jeg drive og redigere alt her. Skulle ikke du ha speed på en del, eller? Jeg skulle ha det jo. Men det er jo ikke... fy! Hva er det? Jeg fant en raven, det var rett sett å ha. Bra, men vi må finne tilbake den spawningra. Ok, så vi fikser... Jeg har funnet der da, sånn greie. Den. Ja, men vi må finne tilbake portals og sånt, men det gjør vi i off-camp. Og så håper jeg dere likte videoen, og subscribe på kanalen om dere likte det dere ser, og så skal vi tilbake med en ny episode så snart som mulig. Ja, slått av 5 minutter, så det blir veldig bra det. Så, peace out. Vi har ikke finnet noe hva det skal ha med lyset. Lyset da. Nei!